norsk politikk fremstår som noe mindre attraktiv å engasjere seg i for veldig mange enn det som kanskje var tilfellet tidligere. Politikkens status vil jeg argumentere for at i hvert fall ikke har gått opp. Og det er også rart med, folk vil jo gjerne bruke tida si på noen ting som ikke bare er og føles meningsfullt, men som også gir anerkjennelse. Jeg ville kanskje sagt at det er mer redsel og paranoia og mindre tillit og åpenhet, både i politiske miljøvekslinger mellom politikk og journalistikk. Og det speiler kanskje de her rundene man hadde med reiseregninger, pendlerboliger, MeToo, nå habilitet. Gudene må vite hva som dukker opp neste gang. Velkommen til Tøyes time, og i dag har jeg med meg Ola Borten Moe. Ola, du er trønder, født i 1976. På Wikipedia så står det at du er bonde, forretningsmann og politiker. Er det i den rekkefølgen? Ja. Eller jeg ville ha sagt bonde, politiker og forretningsmann, kanskje. Men bonde definitivt først. For du tok over gården ganske tidlig. Ja, vi hadde jo en sykdomshistorie egentlig med min far. Han ble dårlig tidlig. Så jeg og brødren min etter hvert, vi fikk mye ansvar tidlig. Så det tror jeg for oss alle sammen har vært en uhyre skjellsettende opplevelse, som jeg tror det er for de fleste familier når sånne ting skjer. Og så ble jo gården viktig, og i dag så driver vi egentlig et litt sånn utradisjonelt familiebruk, så vi driver sammen alle tre. Det gjør det? Ja, vi gjør det. Er du hendig? Ja, ikke sånn superhendig, men jeg får til ganske mye, så jeg tilhører vel etter hvert den minoriteten blant den norske befolkningen som fremdeles bytter vinterdekk og sommerdekk selv. Det har jeg inntrykk av at de fleste gjør bort. Nå tror jeg det er definisjonen på å være hendig eller, men enkelt snekkerarbeid, service, ting som ikke krever datateknologisk kompetanse, det er håndterbart. Ja, altså, og du ser hva som trengs å gjøres, og så får du det gjort. Ja, nå har jeg blitt litt flinkere på faktisk å få det gjort, da. Men, og det henger jo sammen med tid, men jeg tror det fleste av oss, kanskje i hvert fall til tider, føler at det er mye man gjerne skulle ha gjort. Og så er det et spørsmål om tid og om prioritering. De siste månedene har jeg hatt bedre tid, så nå har jeg fått gjort veldig mye. Og veldig mye mer enn jeg ellers ville ha gjort. Savner du gården når du er her i Oslo? Det er der jeg hører hjem. Og det har alltid vært helt uaktuelt å flytte noen steder. Det er der jeg kommer til å bli gammel. Og selv om det er mye bra å si om Oslo, så liksom det å bryte opp fra Trondheim og Leinstrand, der jeg bor, og ta med meg familien hit og etablere oss her, det har vært alltid helt uaktuelt. Jeg kjenner meg igjen, liksom, så nå var jeg på høstferien ute med unga på Utsira, hvor morslekta mi kommer fra. Og det å høre til et sted, bare kjenne hvordan jeg er annerledes også i en kontekst som er min, det er noe veldig spesielt, altså. Som ofte, jeg tror en del mennesker som lever veldig moderne liv, jeg synes synd på dem at de ikke får oppleve den følelsen av at skuldrene senker seg, og at du hører til jorda på sett og vis. Jeg tror nok det ligger i de aller fleste av oss likevel, at man hører til et sted i kanskje sterkere eller svakere grad. Hos meg så er den tilhørighetsfølelsen veldig sterk og definert. Og så tenker jeg at det er jo på ingen måte et motsetningsforhold mellom det og det å ha et hvitt tilsyn og for så vidt også en hvit tilhørighet. Og jeg mener jo selv at jeg føler like sterkt som alle andre at denne byen, altså Oslo, det er også min hovedstad. Det moderne Babylon. Ja, det er sånn. Det er her det skjer, og det er hit vi trønderne må dra i ny og ned for å få ting gjort, og sånn er sånn, og det var min forholdsette. Nå er det var en fantastisk segway å jobbe på neste tema, for du er barnebarnet til en norsk statsminister. Per Borten, som ledet en regjering fra 65 til 1971. Interessant koalisjon, Høyre, Venstre, Kristelig Folkeparti og Senterpartiet, som jo lenge var den borgerlige koalisjonen, det var det som var alternativet.
Hva var ditt inntrykk av, å vokse opp med, jeg går ut fra, en lokal storhet? Per Borten var jo en mann som, kastet skygger. Ja, den har du vært statsminister i Norge i, 5,5 år, så det jo i aller høyeste grad en nasjonal figur, og en nasjonal høvding, for å bruke et sånt ord. Og innenfor mitt eget parti så det jo heller ingen som har vært statsminister siden. Det var siste gang Senterpartiet klart det, foreløpig. Ja, du husker jo det, liksom, hvordan det gikk med Anne Enger da hun lanserte seg som statsministerkandidat i kjølvannet av EU-striden, og hvordan mediene hoppet på henne. Det var en veldig ubehagelig ting, synes jeg, faktisk. Men det der tror jeg det er kontekstbasert, ikke sant? Så noen år etterpå så ble jo Kjell Magne Bondevik fra Kristelig Folkeparti statsminister, med den største selvfølgelighet, så selvsagt kan det skje igjen at Senterpartiet tar statsministeren i Norge. Men tilbake til spørsmålet ditt, det er jo selvsagt en, hva skal jeg si, en samfunnsinteressert familie jeg kommer fra, der politikk, samfunnsutvikling alltid har vært diskutert rundt kjøkkenbordet, både når jeg var liten, og det har jo fortsatt frem til nå, og sikkert også i fortsettelsen. Og nå er det jo ungene mine, og brødre mine, og moren min, altså. Og andre interesserte som måtte finne på å ramle innom. Som hvis du ikke hadde blitt født inn i Senterpartiet, er det noen andre partier du ville kunne sette deg selv i? Det er en sånn kontrafaktisk historiebeskriving, ikke det? Ja, det er jo det. Ja, som, jeg vet du ikke liker sånn. Så, ja, det er litt teit, for at man, det er jo ganske mye de aller fleste av oss, tenker jeg, kunne med fordel og kunne tenkt oss å endre bittelite grann på, ikke sant? Både i nær og i fjern fortid. Og så er det jo ikke sånn det. Men for min del så har altså mitt politiske engasjement startet egentlig med EU-avstemninga i 1994, og så tok det ene det andre med seg. Så jeg har jo suttet veldig mange år i bystyret i Trondheim. Så kom jeg inn på Stortinget i 2005, og gikk ut derfra i 2013, inn igjen nå i 2021. Og nå tenker jeg at jeg begynner å ha gjort mitt. Ja, for vi må snakke litt om, for du gikk jo av den 22. juli i år. 21. 21. juli. Da tar Wikipedia feil. Hva i all verden var det som skjedde? For bare sånn, litt sånn kontekst, folk kommer for litt å høre og lytte til denne podcasten i 100 år fremover. Men for de som hører på den akkurat nå, så er vi i en kontekst der Erna Solberg er inne i en lang natts reise mot dag for et saksforhold som, om det ikke er det samme, så er det i alle fall tilstøtende som hva du opplevde. Og Erna Solberg har kjempet på alle mulige arenaer med påstander om falske tårer og veldig vennlig journalistikk fra enkelte sider og på hele det greiene der. Mens du tok din hatt og gikk, hva var det som skjedde egentlig her? Ja, så bare for å si det, jeg unner hverken Erna Solberg eller Anniken Huitfeldt eller noen andre på en måte de rundene som man enten har stått i eller delvis står i. Og jeg tror det er veldig få som ser denne type politiske drama, som også blir selvsagt veldig personlig. Og der man i hvert fall fra som personlig, altså sett fra min side, ikke sant? Altså det som er ekstremt ubehagelig, det er jo på en måte at når det står på, så føler man jo at hele identiteten din og karakteren din, på en sett og vis, ikke sant? Blir, det er din ære som er i spill, ikke sant? Det er det som er i spill, og det tror jeg vi kan være ærlige nok å si alle sammen, at at the end of the day, så er kanskje det som er liksom aller, aller viktigst, i hvert fall for alle som ikke er narsissister, ikke sant? Så er det på en måte det å være skikkelig, og det å bli opplevd som skikkelig, og det å ikke gjøre feil, uhyre viktig for oss alle sammen. Ja, for det er jo det som er så vondt, ikke sant? I min erfaring så er de fleste politikere, helt uavhengig av parti, er hederlige. Jeg tror nesten uten unntak i Norge. Ja. Så det er hederlige mennesker som trekkes til politikken i Norge, lenge lever Norge for det. Og så hender det at folk har gjort feil. Det skjer. Men når det blåser opp, så er det jo alltid, så blir du hengende ved et spørsmålstegn, ved hederen. Og det kan jeg forstå at det er veldig, veldig vanskelig. Var det derfor du valgte å ikke fighte? For det kunne du gjort.
det var ikke du hadde kjøpt noen aksjer, var det i Kongsberg Gruppen? Ja, Kongsberg Yara Sparebank 1. Okay, så du hadde da kjøpt i de et par norske blue chips selskaper som de aller fleste nordmenn har, eller veldig mange nordmenn har aksjer i. Og det var imot reglene, og det erkjente du? Nei, altså det som var saken for å være pinlig nøyaktig, ja. Det jo en habilitetsproblematikk som jeg heller ikke var klar over. Jeg tror det ingen som, det i hvert fall veldig få som bevisst inhabil. Mm. Ikke sant? Men i det her tilfellet så var det et direkte kjøp av ammunisjon fra Nammo, som ligger på Gjøvik, eller Raufoss. Mm. Og så viste det seg jo at Kongsberg har et indirekte eierskap i Nammo via et finsk selskap som heter Patria. Stemmer. Og så dukket denne habilitetsproblematikken opp et halvår etterpå. Så det var litt søkt, vil jeg si? Det var i hvert fall ikke på min radar. Mm. Det kan man jo slå fast i sent, men på den andre siden så kan man jo slå fast det helt åpenbare, nemlig at det jo mitt ansvar å sørge for at sånne ting er avklart, at man vet det, og at man har den type orden i sysakene. Min inngang var jo, som for veldig mange andre vil jeg tro, altså plasser overskuddskapital for langsiktig fremtidig sparing, og så viser det seg at i dette tilfellet så var valget av Kongsberg-gruppen. Du tok konsekvensene og gikk av, og det, jeg vet ikke hvor mange første sider som kom ut av det. Det var ikke så veldig mange heller, sånn det. Nei, altså, jeg gjorde meg jo selv den kjennelsen at jeg skjermet meg litt etterpå, så jeg har ikke kjørt noe egenevaluering av på en måte mediedekninga rundt det, men det var jo for min del, altså flere ting som lå i potten, denne var jo posisjon som statsråd. Mm. Det er jo en ting. Så var jeg jo nestleder i Senterpartiet, og endelig så er jeg jo stortingsrepresentant. Men for min del så endte jo det her på en måte opp med en sånn total vurdering, fordi jeg tror på en måte at altså sakens kjerne i min habilitetsutfordring, skråstrekk brudd, er jo ikke av en sånn karakter at jeg ikke kunne ha brukt noen år, og så komme tilbake, vært på Stortinget fortsatt, ikke sant? I nasjonal politikk. Det mener jeg, det kunne jeg fint ha gjort. Og så kom jeg jo etter hvert for min egen del til den konklusjonen at det her er altså, livet har så mye annet med seg, og kanskje skal man gi seg mens leken er god, og kanskje er det mye annet man rett og slett kan holde på med, der man kan tilføre akkurat like mye, både i forhold til seg selv og i forhold til andre, og det er jo type valg som jeg tenker at hver enkelt er nødt til å ta. Det er jo det som plager meg litt, Anne, som borger, for dette, vi er jo åpenbart ikke fra samme parti, men jeg tenker på fra Norges interesse, så synes jeg spørsmålet er, har vi så god råd? At vi kan la folk som deg forsvinne ut av politikken, fordi det finnes masse flinke politikere, men alle forstår jo at det er ikke alle som er ministeremner, og det er ikke alle som kan ta vanskelige, tunge departementer i prosess og gi retning. Det er faktisk ikke så lett som folk tror, det er faktisk skikkelig, skikkelig vanskelig. Så jeg ble veldig lei meg da du gikk av, fordi jeg tror at vi trenger å ha folk som deg på disse postene. Og nå er det ikke til forkleinelse for din etterfølger eller noe sånt, folk skal ikke lese på den. Men man må også ta med, vanligvis, var det med vond vilje å si, ok, dette her er gult kort, men vi har ikke noe gult kort da. Det er rødt kort med en gang. Med mindre du er villig til å gå igjennom da, den der emosjonelle gråteturen. Ja, altså, jeg tror ikke jeg skal gå inn på det viset, men kanskje ta et skritt tilbake. For selvsagt er det ikke sånn at norsk politikk står og feller på meg. Ikke det hele tatt. Altså, den kommer til å være omlag like mangslungen og reflektert som før, med eller uten min deltakelse. Nå skal jeg nå for øvrig være med i to år til som stortingsrepresentant. Men jeg tror at på mer generell basis så tror jeg kanskje at norsk politikk fremstår som noe mindre attraktiv å engasjere seg i for veldig mange
enn det som kanskje var tilfellet tidligere. Mm. Og det tror jeg henger sammen med en kombinasjon av status, ikke sant? Altså, politikkens status vil jeg argumentere for at i hvert fall ikke har gått opp de siste årene. Mm. Og det er også rart med, folk vil jo gjerne bruke tida si på noen ting som ikke bare er og føles meningsfullt, men som også gir anerkjennelse i samfunnet for øvrig. Og det den andre refleksjonen jeg har gjort meg etter, og det er egentlig litt sånn bredere etter alt det norsk politikk har vært gjennom de siste 5, 6, 7 årene. Jeg synes også at det var veldig annerledes å komme tilbake til Oslo nå. Altså, jeg var jo her sist i 2013, kom tilbake i 2021, 8 år imellom. Veldig annerledes, hva skal jeg si, følelse og kultur. Mye av... jeg ville kanskje sagt at det er mer redsel og paranoia og mindre tillit og åpenhet. Både i politiske miljø, vekslinger mellom politikk og journalistikk. Og det speiler kanskje de her rundene man hadde med reseregninger, pendleboliger, MeToo, nå habilitet. Gudene må vite hva som dukker opp neste gang. Mm. Ikke sant? For det er jo en evinnelig jakt på at noen har gjort en eller annen feil. Mm. Og finner man den feilen, eller klarer å godtgjøre at det er ikke usannsynlig at det vedkommende har gjort denne feilen, og i politikken og ordskiftet, så gjelder jo på en måte regelen om at man er skyldig inntil det motsatte er bevist. Ja, så mange anklager, men bare en straff, ikke sant? Du må gå av. Ja, men du trenger ikke å ha gjort noe galt heller. Nei. Og i kombinasjon med et sånn økende renhetskrav, da. Mm. Ikke sant? Jeg satt nå forrige uke og hørte på stortingspresidentens tale i forbindelse med åpningen av Stortinget. Mm. Og jeg er ikke enig med en i at stortingsrepresentanter, altså jeg opplever han veldig sånn at de som sitter på Stortinget, de er nødt til å være helt feilfri for å kunne påta seg den æren det er og privilegiet det er å representere det norske folk. Vel, altså vi som sitter på Stortinget, de som sitter i regjering, alle som tar en del i det her store politiske maskineriet, som demokratiet vårt er, det er folk som alle andre, som har helt sikkert hver for seg et eller annet som de synes kanskje i retrospekt ikke var superstilig, eller noe man gjerne skulle ha gjort annerledes, eller et eller annet man angrer på. Og så vet man da at hvis dette her skulle komme frem, at noen ringer inn et tips, eller at det er en journalist som finner på å skrive om det, så er det plutselig det som definerer deg som menneske herfra og inn i evigheten. Og at det der er på en måte det beste rekrutteringstrikset, så hvis man tenker at man skal ha et bredt representativt demokrati, så... Altså, jeg er litt mørk på det der. Det må jeg bare innrømme. Altså, hvem ønsker å leve et flambelyst liv? Ikke sant? For at en gang i tiden så var det jo slik at det du gjør i embeds medfør, det er flambelyst. Men du har rett til å ha et privatliv, og det privatlivet trenger ikke nødvendigvis å tåle dagens lys. Nei, det er ditt privatliv. Ja, og ser ikke helt Storbritannia ennå. Nei. Men vi er jo på vei. Men jeg tenker at vi er på vei. Og jeg tror ikke at vi... Altså, jeg tenker at det å skru seg selv ned i isen, da. Det, vi gikk på tur opp. For utfordringen, for å snakke på vegne av Norge, sine, liksom, saken er det at våre folkevalgte er folkets representanter, og det er sunt at man får... Av og for folket, men det er også sunt at man får folk som har et bredt tilfang av erfaringer. Det tror jeg er bra. Og det er veldig mange mennesker i landet vårt som er veldig, veldig gode på det de gjør, og samfunnsånden er sterk. Det er mange som ønsker å tjene. Det er ikke et privilegium å sitte på Stortinget. Man må også forstå at det er folk som tjener folket. Og det er mange som jeg tror ikke vil stå på liste og vurdere å ta en eller to perioder på Stortinget. Hvis vi snevrer dette inn så mye, og spesielt når en ulempe eller en feil, at det går rett på hederen, for det er noen ting som gjør vondt. Det er folk som står på sjelen og sånt. Jeg tror at hvis man skaper en sånn avskrekkende effekt, hvis bevisbyrden blir så lav, og straffen blir så
vilkårlig og drakonisk, så tror jeg at det får en avskrekkende effekt. Jeg gir deg etter. Jo, det var egentlig poenget mitt. Du har jo flere vekttall enn meg, så du var flinkere til å formulere det, men jeg tror at det på en måte det min, det sånn som jeg vurderer utviklingen også selv. Jeg tror det akkurat den retningen vi på vei i, med mindre på en måte enn noe annet skulle skje. Så tenkte jeg skulle føle at også på engelsk og kanskje spesielt i amerikansk politikk, jeg vet ikke om det sånn lenger nå, men de hadde jo en veldig sånn, i hvert fall tidligere, en veldig sånn sterk identitet rundt det her med som de kalte public service. Altså, de var kongressrepresentant eller senator, så tok det en periode eller to, og så var det Washington og flyttet tilbake til hjemstaten din, og så hadde du på en måte gjort det. Og et rikt tilfang av kompetanse og erfaringsbakgrunn ellers, det tror jeg åpenbart har tjent det amerikanske samfunnet vel. Det er det veldig lite snakk om, det er jeg enig med, det er det lite snakk om i Norge, fordi at vi er så flinke til å snakke om, det jeg sa det for så vidt selv også, det er et privilegium, ikke sant? Men skal du ha et komplett tilfang av folk, så må du også se på det som rett og slett public service, altså en slags dugnad. Det er jo ikke alle som går opp i lønn. Det er heller ikke sånn at hvis du er 40 eller 50 eller 60 år, så er det stor stas å få lov til å flytte på hybel i Oslo, langt vekk fra familie og sosialt nettverk. Det er i hele tatt ganske mange som, hva skal jeg si, offrer ganske mye for å kunne ta den her, da. Mm. Og det er interessant at du skal si det, liksom, for det er en ting som jeg synes er underkommunisert med den britiske opplevelsen kontra ganske mange andre land, er at britene klarte å få den følelsen i blant elitene sine. Altså at folk som kunne levd veldig bekvemme og veldig rike liv utenfor politikken, valgte å tjene. Og det var en stund en forståelse av at kanskje Winston Churchill drakk. Kanskje Winston Churchill. Og det gjorde han jo. Ja. Ganske tett. Kanskje Winston Churchill kunne være riktig ufin med mennesker, spesielt når han hadde drukket. Kanskje hans økonomiske disposisjoner var problematiske. Han var alltid blakk. Men så var det en forståelse av at han tilførte noen ting som de gjerne ville ha. Og det viste seg jo at på et tidspunkt i historien så var det bare han. Det var han som kunne gjøre dette. Og det var det som går tilbake til når sammenligner jeg ikke med Winston Churchill, at vi er begge to familiære med Churchill. Men jeg tror at det er viktig at mennesker, jeg kan jo si dette siden jeg ikke søker på mennesker av kvalitet, for å si det. Mennesker av en viss karat også velger politikken. For hvis politikken blir et yrke for mennesker som er villig til å gjøre det, den djevelske handelen som det er, og si at jeg vil leve livet mitt flombelyst, og jeg kommer til å forstå, bruke veldig mye tid på å forstå akkurat hvor de finere nyansene går, og kultivere relasjoner med pressen sånn at de ikke går etter meg først og alle de greiene der, så tror jeg at det kommer til å skade oss på lang sikt. Fordi at det er alltid sånn at i politikken så trenger man å ha noen i rommet som kanskje har en annen erfaring, og som kan si, vent litt, dette kommer ikke til å funke. Eller, hva med dette? Og det kan, hvis alle kommer ut av det samme klekkeriet, så mister vi en del av de samme folkene, og så ender politikken opp med bare å bli ren offentlig administrasjon. Hele politikken forsvinner ut av det. Ja, altså, det er jo gjensidig utelukkende. Så det er ikke jeg ville ha tenkt at politikk har på en måte vært en profesjon, et yrke i praksis, den siste generasjonen, i hvert fall, kanskje lenger. Med veldig, veldig få unntak, men og det er ikke noe forklenelse for dem som, ja, inkludert meg selv, sitter på Stortinget nå, og som kommer til å gjøre det gjennom etter 2025 og går inn i regjeringsapparatet, og altså en del av det, men det er mer en diskusjon rundt på en måte det mulige tilfanget, da. Der spørsmålet egentlig er, fremstår det å jobbe for et politisk parti, for demokrati i Norge, for en samfunnsutvikling som er sunn og god for oss alle sammen, fremstår det som attraktivt og mulig for en tilstrekkelig stor del av befolkningen? Mm. Og der tror jeg kanskje at vi er i ferd med å ha en slags målforskyvning, ikke sant? Der vi jakten på
det rene, det perfekte, det helt utesmussa, så går vi glipp som samfunn, kanskje, av både kvaliteter og kapasiteter som vi ellers har hatt veldig godt av. Men det er også det elementet dette med at, liksom at hvis mediene ser på seg selv som skalpjegere, så får du en viss type journalistikk. Og jeg sitter også med følelsen av at ganske mange temaer som burde dekkes kritisk av mediene, men som tar tid, for det er komplisert, viker for bare ren skalpjakt. Og jeg tror ikke at det heller er veldig sunt. Men så du nevnte at jeg har flere vekthold enn det. Det er godt mulig, men vi har faktisk samme utdanningsbakgrunn. Du har studert historie, statsvitenskap, men du er bredere enn meg, for du har vel også noe agronomi, har du det? Ja, jeg er agronom. Du er agronom av... Hvordan var det å være... den ministerposten din skifter titlet så ofte at jeg husker ikke hva den siste er. Er du utdannings- og forskningsminister? Nei, det er statsråd for forskning og høyere utdanning. Og høyere utdanning. Hvordan var det å tre inn i det virket? For bare for å spille med åpne kort, det jeg vil spørre deg om, det vi skal prate om, er leverer høyere utdanning godt nok i forhold til samfunnets og økonomiens krav? Så jeg tror at når jeg kom inn i den posten for 2 år siden, så var både fordelen og ulempa med, avhengig av hvordan du ser det, det var jo at jeg helt åpenbart betrakta sektoren utenifra. Mm. Ikke sant? Og det tror jeg på den ene siden var en veldig fordel og veldig sunt for sektoren. Mm. Og på den andre siden så avsted kom det jo både mye kritikk og frustrasjon internt i sektoren, som jeg tror alle som har liksom fulgt sektoren de siste par årene har kunnet lest og skrevet sikkert side opp og side ned om. Ja, for det er jo sånn at i høyere utdanning så er det jo slik at for akademikere synes ofte å mene at det er en slags gudgivende rett til at de skal ta samfunnets penger og bruke dem på hva enn de vil. Jo, men sånn er det med oss alle sammen, da, uavhengig av hvor vi sitter, tror jeg at man skal bli sett, og man skal ha anerkjennelse for det man gjør, og selvsagt mener de fleste av oss, uansett hva vi driver på med, at det er vi som vet på en måte best hvor skoene trykker, og mange ganger så er jo det også sant. Men tar du det overordnede prosjektet som jeg har prøvd å få gjennom de par siste årene, og som jeg synes vi har kommet et godt stykke på vei med, så handler jo det om mer institusjonell autonomi. Altså, universitetene våre bør bestemme mer selv, og det betyr mindre byråkrati, administrasjonskostnader, ordninger på statens hånd. Enten det nå er departementet selv eller ulike direktorat, ikke sant? Mindre søknader og evalueringer, mer grunnfinansiering og mer ansvar. Mm. Med det så kommer det mer ansvar. Og så står jo samfunnet vårt i grunnleggende demografiske endringer, ikke sant? Som jeg også kanskje håper vi får tid til å snakke litt mer om, men vi blir eldre, og vi kommer til å ha behov for en annen kompetansemiks fremover enn det vi har hatt så langt. Mm. Og da er det jo noe med at man må starte tidlig for å sikre seg at det er vi faktisk i stand til å tilby vår egen befolkning over tid. Ja, for det tar tid å få linjene i gang og få utdannet folk og bygge opp kompetanse. Dette er ikke noe som kan gjøres på 1 år eller 2 år. Nei. Dette er jo 10-årsperspektiver, ikke sant? Og så er du nødt til å nå... Altså, det har vært mitt resonemang har vært... Altså, det er helt umulig å se for seg norske nasjonsbygginger de siste 200 årene, drøye 200 årene, uten at du tar med deg den parallelliteten som har ligget i bygging av utdannings- og delvis forskningsinstitusjonene våre over hele Norge. Mm. Så startet jo altså, første universitetet i Oslo i 1811. Man hadde jo utdanning på Kongsberg før det. Men, Bergverk. Bergverkslinja. Mm. Men det er klart uten at vi som nasjon har investert så tungt i utdanning som vi har gjort, og tilgjengeliggjøring, så ville det norske samfunnet sett helt annerledes ut. Og her har man jo gjennomført store løft, ikke sant? Ja, på olje, på oppdrett.
Ja, men også geografisk, ikke sant? Så det siste breddeuniversitetet vårt, det var jo etableringen av universitetet I Tromsø, 1968. Mm. Det røde universitetet I Tromsø, der startet det jo... Etablert av Per Borten. Og... Ja, og der, det var jo en av de første som reiste, jeg må bare nevne det, en av de første som reiste opp der, det var Geir Lundesa, som vi begravde I går. Ja. Og jeg vil bare si det, at Geir Lundesa var en av de som bygde opp dette universitetet, og som viser styrken ved vår universitetsmodell, der et lite universitet, et nytt universitet, frembringer Norges største internasjonale historiker gjennom alle tider. Det ingen tvil. Geir Lundestad en egen kategori når det gjelder det å forske på internasjonal historie og bli respektert globalt. Jeg vil bare si det, for han var jo min mentor. Så. Og jeg enig, og for spesielt interesserte så det jo sånn at Ville Haugli, som senere ble mest kjent som politimester I Oslo, han var jo I mange år universitetsdirektør, helt fra starten av. Ville Haugli, som ble spurt hvorfor han sendte hundene inn på Stortinget. Det var ikke plass til hest. Det var ikke plass til hesten. Det var så morsomt for det, Geir Lundestad og Ville Haugli, for de var jo nordlendinger I byen, begge de kom til Oslo samtidig, så selv om Geir Lundestad endte opp på Nobelinstituttet, Ville Haugli ble på politidirektør, de hang jo sammen som erteris, for det jo noe spesielt med sambygdinger, ikke sant? Han og Geir til det siste, så når han hørte noen snakke på Bodø-dialekt, så ropte han «Hører jeg stammens røst?» Men ikke sant, det manglet jo ikke på spit og undergangsprofetier når man etablerte Universitetet I Tromsø. Ikke sant, og det jo et faktum at Universitetet I Tromsø fikk medisinsk fakultet før Trondheim. Mm. Du kunne tenkt deg hvordan det føltes for din trønderske folkesjela på sen 60 til 70 da. Og så ble det jo samlokalisert. Det så utrolig viktig at liksom at med medisinsk fakultet, at det liksom med korridor over til Rytø til universitetssykehuset. Noen ting som skaper et fagmiljø som pulserer, ikke sant? Fantastisk bra, men altså, det jo ikke at man ikke har utfordringer I Nord-Norge nå, med hverken det ene eller andre, men jeg tror historien om Nord-Norge, den moderne historien om Nord-Norge, hvor den nordligste landsdel, har vært helt annerledes uten universitetet I Tromsø. Du fikk et nasjonalt kompetansemiljø, delvis internasjonalt kompetansemiljø, av og for og med I Tromsø. Det fremtidsrettet god politikk. Og det vi I Norge nødt til å klare å gjøre fremover nå, det er jo selvsagt ikke å etablere flere universitet. Vi har nok geografiske lokasjoner, nok organisasjoner. Kanskje til og med for mange. Men det vi... Ja, kanskje, men det vi trenger, det jo et system som klarer å nå flere og nå nye grupper, rett og slett fordi at en del av ligningen inn I fremtiden, det at vi klarer å utnytte egen befolkning enda bedre enn I dag. En mindre andel av oss kommer til å være I arbeidsdyktig alder. Enten skal man da utføre velferdsoppgaver, jobb I offentlig sektor, eller så skal man jobbe I en høyproduktiv privat sektor for å generere inntekter og verdiskaping. Og da trenger du å nå enda flere med kompetanse, relevant utdanning, tilgjengelighet. Ja, ja og nei da, for liksom, hør på dette her, ikke sant? I 2004 så konkluderte OECD. Blant de 15 landene med sammenlignbare data det bare 3 som så en nedgang av inntjeningsfordelene av opplæring over videregående opplæring. Og dette da I kontekst av at Norge I den celebre kategorien der i aldersgruppen 25-34 år har over halvparten nå høyere utdannelse. Og det da Norge, New Zealand og Spania der du ser en avtagende avkastning på utdanning. Og dette passer jo inn med noen ting som diskutert med David Goodhart, den brittiske journalisten og forfatteren, der han sa noen ting I et intervju som «Hvor lenge tror du at en mastergrad I pedagogikk automatisk vil gi langt høyere lønn enn jobber som faktisk trengs å gjøres, si som taklegger eller som hjelpepleier?» Og det Nei, men det her var ut for å ekskludere, altså I mitt resonemang I hvert fall, det var ikke for å ekskludere hverken taktekkeren, eller snekkeren, eller hjelpepleieren. Men trenger de universitetsutdannelse? Nei, og det argumenterte jeg heller ikke for. Nei. Men de trenger kompetanse. Ja, det gjør de. Ikke sant? Så du nødt til å, altså for å reformulere det da, altså vi nødt til å sørge for relevant kvalifisering av en stadig større del av befolkningen. Altså ikke det samme som at alle sammen nødt til å ha en bachelor eller en master. Jeg mener selv at jeg har en
litt søt historie om akkurat det der. Altså hvordan det på en måte har gått inflasjon I det. Ja. Fordi at faren min, han kom inn på landbrukshøyskolen på Ås, som det het den gangen, I 1969. Og det var ganske stort. Norges vakreste campus. Norges vakreste campus. Men det som morsomt det at det var et avisoppslag I adresseavisa, så var det bildet av alle fra Trøndelag som skulle begynne på Ås, og så overskriften «Disse sender Trøndelag til Ås 1969». Og den gangen så var sikkert bare det å ha artium regnet som en slags utdanning I seg selv, og åpenbart ikke for alle. Men hvis du spoler fremover til I dag, så skal du ha I Trondheim, du skal skrive en ganske spektakulær doktorgrad eller få en eller annen pris før du får et oppslag I til og med den lokalavisa som adresseavisa ikke sant? Altså helt annen kontekst, helt annen samfunn. Men at vi som samfunn, når vi vet vi kommer til å trenge mer kapasitet innenfor, spesielt innenfor helse og velferd. Vi vet vi kommer til å ha store utfordringer på bygg teknisk kompetanse, altså noe så enkelt som vann og avløp I hele landet, bygging, vedlikehold av veier, bare for å ta helt sånn banale eksempel. La meg bare plusse på, ikke sant? Så som Norge en sjøfartsnasjon, vi trenger mye mer kompetanse for å være en ledende sjøfartsnasjon. Vi trenger å få blåst liv bergverksnæringen, for hvis vi skal få til det grønne spranget, så må vi ha mer av den type mineraler som ligger begravd I steingrunnen I Norge. Og med den underliggende kostnadsstrukturen som I norske samfunnet, så det noe av det siste vi skal gjøre slutt med olje, for vi trenger å holde på med superlønnsomme ting, for å få, rett og slett bare for å betale for verdens dyreste samfunn med de beste velferdsordningene. For det så det grunnrente som driver oss fremover, hvis vi skal være ærlige, men da må vi jo klare å ivareta det som trengs av kompetanse for å trekke den videre. Ja, helt enig, men det som uroer meg, og nå kan du måtte bare si... Det var ikke et argument for å gi all doktorgrad eller all mastergrad, men det var et argument for å gi... Altså, vi er nødt fremover som før å tenke veldig gjennom hvordan vi skal tilby riktig kompetanse bredt spredt og distribuert utover hele det norske samfunnet, sånn at man klarer å utnytte det potensialet som jeg velger å tro veldig sterkt, at ligger de aller, aller fleste av oss. Ja, men for jeg tror at det I større grad dirigisme faktisk, eller altså da statsdrevet, at man påpeker hva vi skal ha for det vi betaler. For, ikke sant? Slik jeg ser det, og det mulig at jeg misforstått, det jo slik at I det øyeblikket en måleenhet blir et mål I seg selv, så opphører den å ha relevant som målenhet, ikke sant? Og jeg tror at I iveren etter å produsere vekttall, fordi man antok at en høyere utdannet befolkning skaper en mer effektiv økonomi, på tross av at økonomien vår ikke blir mer effektiv. Og utfordringen, slik jeg ser det, at vi har en veldig stor statssektor I Norge, som ganske systematisk... Kan jo henge sammen de to tingene der, bare for å hive en brandfakkel inn I overskiftet. Ja, ikke sant? Men også at vi har da en statssektor som ganske systematisk ansetter folk med utdanningskvalifikasjoner som staten ikke trenger. Altså din doktorgrad i hva det nå enn måtte være. At du har doktorgrad fra influenserlinja. Du får betalt for den doktorgraden hvis du jobber I staten, ikke noen andre steder, ikke sant? Og jeg tror at det noe av problemet, at vi I ferd med å få en befolkning som feilutdannet I forhold til akkurat hva du påpeker, for ellers kommer vi til å ende opp som en sånn rentenerist-nasjon, der folk studerer ting som sikkert gøy og interessant, men som ikke får jula til å gå rundt, og at vi da kommer til å leve på formuen, på oljeformuen, og være totalt prisgitt at tangen investerer riktig, ellers så vi I trøbbel, ikke sant? Du skal jo ikke se bort fra at det dit vi delvis på vei. Det jo der vi på vei, takk! Men du satt jo i kokpitten på dette som minister. La meg bare peke på fire ting som jeg mener veldig bra. Altså, det ene var jo at vi kom med en stortingsmelding som heter utsynsmeldingen. Og den tegnet jo akkurat den himmelen som vi her snakket om. Altså, det grunnleggende store spørsmålet på en måte hvordan kan vi organisere og dosere og sørge for at denne sektoren I stand I stort til å tilby det som vi vet vi kommer til å trenge.
Og så jo bakteppet, og det jo litt annerledes fremover enn det har vært tidligere, ikke sant? For tidligere så har det bare vært et spørsmål om penger og valgfrihet. Men fremover så kommer jo det her i stadig større grad til å være et spørsmål om tilgang på humankapital. Mm. Den begrensende faktoren kommer ikke til å være hverken penger eller for så vidt... altså, det kommer til å være tilgang på hoder, på folk, på faktiske mennesker til å gjøre de arbeidsoppgavene som vi som samfunn gjerne ville ha utført. Mm. Så det det, tror jeg, som kommer til å og i stadig større grad på en måte være den det som man strever med å få på plass da. Og det ser man jo, har man jo sett allerede de siste årene, ikke sant? Altså det kjempevanskelig mange plasser å få tak i den riktige kompetansen. Og så tror jeg at i tillegg til kanskje en litt så naiv tro på at man bare man produserer nok vekttall og nok grader så ordner det her seg av seg selv. Mm. Tradisjonelt så har det vært altså det argumentet jeg ble ofte møtt med da når jeg liksom problematiserte der, det var jo det at vel, det ikke sikkert at dem vi utdanner innenfor universitets- og høyskolesystemet vårt nødvendigvis jobber med det de var utdannet innenfor. Mm. Men alle sammen har jobb. Ikke sant? Og som andre ord, det er fremdeles en veldig sterk korrelasjon mellom å ha en eller annen formell utdanning, og det kan jo være innenfor de feltene du refererte, og kanskje en del andre også som det går an å og jasse med, men folk er i jobb, folk betaler skatt, folk gjør presumptivt fornuftige ting. Men det, ja. Men det kommer til å være, jamfør det siste jeg sa, annerledes fremover, fordi at vi har rett og slett ikke råd til ikke å bruke folk til det de, til der de gir en enda større avkastning da, for samfunnet totalt sett. Og det tror jeg kommer til å, det kommer til å prege denne sektoren, og det kommer til å prege samfunnsutviklingen fremover. Kommer vi til å trenge flere sykepleiere? Helt åpenbart. Kommer vi til å trenge flere hjelpepleiere? Helt åpenbart. Kommer vi til å trenge å effektivisere offentlig sektor, både innenfor skole, utdanning, barnepass, helse og omsorg? Helt åpenbart. Men det har vi veldig problemer med å klare, da. Ja, det har vi problemer med å klare, men det er også, hvis jeg skal fortelle en historie, da. Delvis tror jeg, fordi at vi har så mye penger at vi føler at vi kan bevilge oss selv ut av et hvert problem. Det, altså, det er bare å pelme penger på til det på et eller annet tidspunkt, helt kjeft. Og det gjør det jo felles inn. Jeg var borte i California, så jeg ble sittende med på en sånn her, det var en middag ved et universitet, og alle donoren var der, så var det en mann som var styggrik, og så ble jeg sittende og pratet med han, og så sier han at, nei, det som skjedde med meg, vet du, var at jeg kom rett tilbake fra Vietnamkrigen, og var litt sånn lei av alt, og så fikk jeg meg jobb på en bensinstasjon, og det var en skikkelig drittjobb. Så begynte jeg å lese stillingsannonser, og så endte jeg med å søke jobb i et sånt, en sånn startup-selskap. Jeg kunne ingenting om det de drev på med. Men det selskapet het Apple. Han hadde da gått uten noen egen utdanningsbakgrunn, men de trente opp sine egne folk. Og man må også huske den biten der, at næringslivet bør også oppmuntres til det som sveitserne er kjempegod på, altså lærlinggreiene. Altså, jeg tror også næringslivet må oppdra oss til å forstå at du kan ikke sitte og vente på at staten skal skape akkurat den type folk som det dere trenger. Jeg tror vi måtte også åpne opp de veiene igjen, lærlingen. Altså, for han fyren, han var sånn, jeg kan ikke noe om statsvitenskap, kan ingenting om historie, kan ingenting. Men akkurat det vi driver på med Apple, det kan jeg, for jeg var med fra dag 1. Lærlingssystemet vårt, mener jeg, funker brukbart. Men er det mange nok? Det er en kultur for det. Og så har det jo vært i bedriftspolitikk hele denne perioden fra sittende regjering på å utvide kapasiteten innenfor fagskolesystemet, som egentlig da er på en måte, det er jo den mulighet man har med i fagutdanning til å kunne gå videre. Mm. Det tror jeg er uhyre fornuftig, matnyttig og ligger også veldig, veldig tett på næringslivet sine behov. Mm. Forenklinger i finansieringssystemet for høyere utdanning tror jeg er et viktig bidrag i samme retning. Og så tror jeg at vi er nødt til å gjøre mer innenfor etter- og videreutdanning. Ikke sant? Og som en slags sånn, altså hvis du ser på uførestatistikken i Norge, så er det mye trist. Ikke sant? Og det kan jo være at det er mange som i stedet for å havne utenfor, rett og slett kunne ha vært omskolert, reskolert, tatt tak i, bruke de siste 15 eller 20 årene på noe helt annet enn det som åpenbart ikke funker i forhold til egen helse. Men da må du ha, liksom, du må ha noe system og noe tenking og tilrettelegging rundt det, og det må være både status og penger
for utdanningssektoren for å tilby det. Og der opplever jeg at vi på en måte har vært, ikke sant? For da snakker du om kveld, du snakker om helg, du snakker om at du kanskje ikke har et auditorium med 200 stykker, men du har et auditorium med 15 stykker. Altså, det en annen måte å tenke og organisere på. Kanskje kan du gjøre det på nett, altså, jeg vet ikke. Altså, det må man jo finne ut selv. Og så må vi gjenreise det, liksom, den verdigheten som ligger i å tjene til sitt eget brød. Det ingen skam å sitte i kassa. Takk for at du sitter i kassa. Det er en viktig... Selvsagt ikke. Det, ikke sant? Og jeg tror at også det, sånn som noen synes er noe flott, for eksempel i et land som Japan, så ser du at folk som er på slutten av karrieren... Har du hatt et tungt fysisk arbeid, og kroppen sier at her makter ikke jeg stå i når du er 53 år, så er jo i Norge ved en ganske kort til at du rett og slett blir uføretrygd da. Det er i hvert fall mye opplevelse, men ærlig talt, det er fremdeles 15 år igjen. Kanskje kan man gjøre noe annet som ikke belaster kroppen så tungt, men som gjør at du bidrar både til fordel for deg selv og samfunnet rundt, det er jo vinn-vinn. Ja, og så man har gjort en del i forhold til også det med å gjøre det mulig å kunne stå lenger i arbeidslivet uten å tappe... Men jeg har bare ramlet stolen der, da var det brennet fra AP som var på politisk kvarter og snakker om at vi må representere de som faktisk arbeider, ikke bare snakke om rettighetene til de folka som ikke gjør det. Det er lenge siden jeg har hørt Arbeiderpartiet si noe sånt, så det virker som at det du sier her er ikke helt fremmed tankegods i sittende regjering. Nei, det vil jeg definitivt ikke si. Og det er jo egentlig mitt grunnresonnement at det her kommer til å være den største utfordringen for det norske samfunnet fremover. Det er jo hvordan vi klarer å hindre at stadig flere havner utenfor og på trygd. Og statistikken er jo ikke bra. Ikke sant? Og har egentlig bare blitt verre. Hvis du ser på hvor mange det er under 30 som nå er varig uføretrygd da. Altså det var jo folketrygd da, kom jo også inn i Per Borten. Med Vårvik som sosialminister. De første årene så gikk jo folketrygd da med enorme overskudd, og det er derfor vi har folketrygd fondet. Ikke sant? For at det var så få som... Det var relativt sett færre som gikk på trygd enn dem som jobbet. Nå er jo de automatiske økningene i folketrygdet i inneværende år, eller for neste års statsbudsjett, alene 60 milliarder kroner. 60 milliarder. Og selv med verdens største oljefond i tøyen, så er det begrenset hvor lenge du kan holde på med dere der. Og også fordi at det er jo ikke folk igjen til faktisk å gjøre alle tingene vi gjerne vil ha gjort. Men forklar dette for meg. Så det er jo på en måte, det er jo forvaltning av humankapitalen vi er nødt til å snakke om, vi er nødt til å snakke mer om i Norge. Og så må vi på en måte skrelle unna denne forestillingen av at vi kan vite av en annen politisk virkelighet enn det som er fysisk mulig. Men det jeg forstår er at slik du fremstiller det, så tror jeg at dette er et perspektiv som de aller fleste i landet vil forstå, til og med også finne på å stemme på også. For jeg tror at den trenden som du hintet til, og som jeg tror at du har rett i, at vi er ferdig med å bli en slags rentenerist-nasjon, som lever på en svær pengesekk som ble tjent på olja, det forstår folk på et eller annet plan at ikke vil være bærekraftig på lang sikt. Vi må fortsette å arbeide, vi må fortsette å konkurrere. Vi er veldig heldige som at vi har en turbocharger i oljefondet, men det må brukes til å skape nye næringsveier, bygge kompetanse og den type ting. Hvorfor endte vi opp i den der... Det er en periode som vi er på vei ut av, men det var en periode at det var en sånn voldsom stakkarsliggjøring, og det å bli trygda ble fremstilt som en slags rettighet, noe saligbringende. Hvordan endte vi opp der? Hvorfor klarte ikke liksom politikken å være litt mer ansvarlig på det? Ja, men det er jo litt vanskelig, ikke sant? Fordi at jeg tror også de aller fleste nordmenn er veldig stolt av det her sosiale sikkerhetsnettet vårt. Og at forskjellene ikke er for stor, ikke sant? Og det skal, altså hvis du trenger uføretrygd, sånn som for eksempel faren min da, som ødela seg helt åpenbart at det var ikke noe restarbeidsevne, så er det rimelig viktig, nødvendig i et sivilisert samfunn som det norske, at da er velferdssystemet på plass. Skulle bare mangle. Men du skal jo ikke lenger tilbake inn til hans foreldregenerasjon igjen før det ikke var noen ting. Ikke sant? Jeg tror blindetrygd i Norge kom rett før krigen, som 37, 36, 33 eller noe sånt. Ikke sant? En helt annen verden. Så det som egentlig holder oss sammen og opp, det er jo denne forestillingen
om at alle sammen gjør sitt beste og ønsker å bidra, ikke sant? Altså kaller jeg da på en måte den her tillitsbjelken som ligger som vi håper da, at ligger i bunnen i det norske samfunnet. Altså, protestantisk etikk, vet du. Jo, men grunnen til at du betaler skatt, det jo fordi at du i hvert fall tror, eller betaler skatt med glede, det jo fordi at du tror at naboen, selv om en kanskje uføretrygda, faktisk gjør så godt den kan. Ja, ja. Ja. Og hvis du mister den, så blir det der like festlig. Da vi på tur inn i et helt annet samfunn. Ja, for dette utfordringen jo liksom at skattebetaling for de som ikke jobber i offentlig sektor, det jo et ganske tungt element av tillit der, at du betaler det du skal, at du ikke snyter. Ja, staten stikker av med halvparten av det du tjener. Ja, ikke sant? Som jeg synes er alt for mye, men vi skal ikke ta den debatten. Dette en sånn greie som jeg bare ikke forstår, og det at i februar 2020 forsterket Norge klimamålet fra minst 40% til minst 50%, opp mot 55% kutt fra 1990 til 2030. Så det virker som at det har vært en voldsom sånn overbudspolitikk, og så ser du at en del folk ikke kan forstå hvordan vi driver med olje når vi skal være miljøforgangslandet for. Ja, nå skjønte ikke jeg spørsmålet, du må ta det. Nei, det er bare fint. Nei, jeg tullet bare med. Ja, selvsagt skjønte jeg spørsmålet. Altså, det har jeg sagt før, og det mener jeg fremdeles. Punkt 1, det jo bred enighet og innenfor 2-gradersmålet, ikke sant? Hvis du ser på IEA sine tall og alle projeksjoner fremover, det kommer til å være et stort behov i verden for fossile energikilder enda. Altså, det en sånn forenkling i norske ordskiftet om at nei, det har ikke vi brukt for lenge. Jo, selvsagt har vi brukt for det. Og norsk sokkel, delvis drevet frem regulatorisk. Altså, vi jo en av få steder i verden der man ikke fakler gassen. Mm. Det vet jo ikke Stortinget bare på 70-tallet. Det skal ikke vi holde på med i Norge. Nei. Og dermed så fikk vi det her fantastiske gassledningssystemet, som er verdens største. Og som redder Europa i den siste krisen vi er i nå. Og som redder Europa. Men enden av det her resonemanget, det jo at den siste dråpen med olje som produseres på denne planeten, bør jo etter mitt skjønn produseres i Norge. Fordi at vi best på det, vi gjør det renest, vi gjør det med minst fotavtrykk, enten det til utslipp til yttre miljø, eller det klimagassutslipp. Og Brent Cruden fra Norge er noe av den reneste oljen. Vi er topp tre av den reneste olje i verden. Og hvis vi i tillegg da, både kan sikre demokratisk kontroll over en av verdens aller viktigste naturressurser, altså alternativet er jo Russland, Saudi-Arabia, Venezuela, altså land som hva er lov å si at de har sine utfordringer på en lang rekke områder uten å... Ja, du er utenriksminister, så du kan få lov til å si det. Ja, uten å trekke det for langt. Og vi vet jo hva de bruker pengene på. Ja, det er jo undertrykket sine egne folk. Er det noe problem med det også da? Ja, og finansierer en del andre ting som vi tenker at ikke er sånn super sympatisk. Ja. Og nå har jo Europa de to siste årene fått en slags et krasjkurs i hva det faktisk betyr når du gjør deg avhengig av import fra en kilde, fra et land, Russland. Og det har gjort at energimarkedene, det er jo ingen med vett og forstand som investerer i kraftkrevende industri og verdiskaping på det europeiske kontinentet, rett og slett for at priserne er veldig mye høyere her enn alle andre steder i verden. Så, og når vi i tillegg kan tjene massevis av penger på det, som vi kan bruke til fantastiske ting i vårt eget land, altså, så er det etter mitt skjønn, det er logisk, politisk og delvis ideologisk kortslutning å argumentere for at vi ikke skal holde på med olje og gass. Men for å være enda mer spesifikk, liksom, så vi har de feltene som vi har, vi har vært heldige over at vi er forbannet dyktige. La det være klart. Og forhåpentligvis finner vi nye, det vet vi ingenting. Ja, for du mener at du er tilhenger av at vi skal fortsette å lete etter olje, og vi skal fortsette å utvikle olje. Det er ikke sånn at vi skal bare stoppe der vi er nå. Selvsagt, og nå kan det jo hende at vi finner et nytt eventyr i det her havbunnsmineralene. Det må være fantastisk. Det er så fantastisk, det er så spennende, men dette er jo en sånn fremtidsnæring der vi er helt i startgropa, men dette kan være liv laget. Altså. Ja, så må man og gudene vite, og så må vi jo passe på miljøet, ikke sant? Altså, det er jo en av de tingene som er veldig fascinerende med det norske systemet, det er jo hvordan man har klart å etablere så mye industri offshore, samtidig som man har klart å ivareta kanskje bedre også enn veldig mange andre, inkludert EU, forvaltning av fiskeriressursene våre. Og nå er det jo en evigvarende ressurs, det må jo alltid ligge bunnet i sant, men nå
Nå jo verdiskapinga i havet, altså knyttet til fiskeriressursene, de jo rekordhøy. Det kjempestore bestandene av det aller, aller meste. Det, tenker jeg, står det norske samfunnet til stor ære. Ja, så det mange ikke klar over jo det at Norge på grunn av... Men vi får til begge deler, da. Ja, men også vi har etablert en global industristandard, fordi at det altså å drille til havs, det, man har sett, det har vært veldig, veldig mye miljøødeleggelse knyttet til det, om det, om det er det Kaspiske havet, eller utenfor kysten av Afrika, eller denne Horizon-ulykken i USA. Mens du ser da hvordan norsk praksis forplanter seg rundt på grunn av at vi har investert i det, og vi klarer å gjøre det på en renhårig måte, og det er den måten som det må gjøres på. Og det er også en gave til verden, faktisk, det å vise hvordan det går an å tjene penger og gjøre det uten å ødelegge miljøet. Og det er noe som jeg tror også i forhold til mineraler på havbunnen. Om igjen, og det er det mest fascinerende her. Altså, vi satt jo i stedet og sa det at når staten stikker med halvparten av alle pengene de tjener, så sier du at det synes du er litt i overkant. Jeg er freelancer, så jeg synes at det er litt i overkant. Jeg betaler min skatt, men gleden er sånn. Jo, men hvis du driver oljeselskap og ser på hele norsk sokkel samlet sett, og så tar du først 78% skatt, og så tar du det direkte eierskapet som staten har. Altså, det største oljeselskapet i Norge heter Petoro. Og det er staten eier 100%. Og så eier staten i tillegg 68, vel, i Equinor. Så har du det som man kan kalle government take, da, altså hvor mye tar staten av den totale verdiskapningen på sokkelen. Sist jeg så det tallet, så var det 92 av 100 kroner, altså en effektiv skatteprosent på 92%. Og enda så får du kapital til reinvestering av utvikling. Det er jo også en fantastisk både forvaltningshistorie og økonomisk historie. Det er også et litt sånn viktig politisk poeng som jeg er opptatt av, er liksom noe av grunnen til at det funker er fordi vi er forutsigbare. Av og til så er det sånn at folk får en god idé, og så tenker de at allting skal endres på, og Norges suksess i verden, dette gjelder utenrikspolitisk, også økonomisk, er det at forutsigbarhet, vi holder oss til inngåtte avtaler. Det bør ikke endres en millimeter, og det er uforsvarlig å holde på med, for da plutselig får du den her politiske risikoen som ødelegger hele investeringsmiljøet. Og som har ødelagt hele investeringsklimaet på britisk sokkel, på grunn av at det å investere, det kan når som helst bli offret på det grønne alter, og derfor så, det er store investeringer, og derfor så er det lite interessant for en del av de store aktørene. Ja, korrekt. Så bright ideas på rammevilkårene for å gjøre det verre på norsk sokkel, det bør vi holde oss langt unna som samfunn. Og på det gullkornet så avslutter vi Torjus time. Vi har snakket nå i 60 minutter. Ola Borten Moe, det har vært en glede å ha deg her. Ja.